Stefan Kornbergers avgang som teknikktrener i alpinlandslaget skapte trøbbel i VM-oppkjøringen, sier flere utøvere. I helgen ble det kjent at Kornberger ga seg på dagen som følge av en konflikt med slalomstjernen Henrik Kristoffersen. Da manglet plutselig de norske teknikkjørerne en hovedtrener for ham VM i året. Jeg kan bekrefte at det som er skrevet i mediene, stemmer. Det er problematisk og synd når vi mister teknikktreneren for hele laget. Han er en bra mann, og det påvirket oss selvsagt inn mot VM i året, sier Rasmus Vindingstad til NRK fortsetter. Det ble mindre individualisering i oppkjøringen. Heldigvis har vi et fryktelig bra team, så vi løste det på en bra måte. Også Jonathan Nordbotten mener det er uheldig at Kornberger forsvant ut av trenerapparatet foran sesongens viktigste renn. Det er selvfølgelig ikke optimalt å miste en hovedtrener to dager før Kitzbühel og noen uker før VM. Utover det vil jeg ikke kommentere noe mer akkurat nå, sier han til NRK.